Hei, Vivian her igjen. I dag skal jeg vise deg hvordan du kan skrive en tekst, og hvordan du kan redigere teksten. Og når du skal begynne å skrive, så får du først hente et tekstverktøy. For først, nå så kanskje du bare har en pil, sånn som jeg har. Så da går du til kanten her, der det står et A, med en sånn her strek på. Og den her kan du da sette ned hvor som helst. Jeg setter den på den her hvite delen her. Jeg synes den er bra. Og så kan man bare skrive hva som helst. Du kan bare skrive for eksempel tekst, eller ditt navn, eller hva som helst. Og som forvalg her nå, så har jeg areal. Står det her borte, den blir blåmarkert så da. Og den kan godt få stå så lenge. Så skal jeg vise deg den her. Først når du holder på å skrive, så har den en blå strek. Om jeg setter for eksempel den markøren der, så ser du den. Det er et blinkende blått strek. Og først så har du da en grønn rute her. Den grønne ruta, det er altså det området du har å skrive på. Og så lenge jeg har muspekeren her, så er den bare en strek. Går jeg ut hit på det blå, så blir det en dobbel pil, som betyr altså frem og tilbake. Så man kan dra i den her blå. Og tar man bort hit, så blir det et kryss. For du ser inni den lille sirkelen her, så er det et lite kryss. Så når jeg tar markøren dit, så blir den også et kryss. Og det kan jeg vise deg litt mer senere, hva den er til. Men klikker jeg utenfor her nå, så blir alt avmarkert. Så skal jeg nå gjøre noe med teksten, så får jeg enten klikke på den en gang til. Eller så får jeg dobbeltklikke på den. Med dobbeltklikker, så får jeg tilbake til der jeg kan fortsette å skrive. Så om jeg nå for eksempel vil skrive en tekst til. Så blir den helt plutselig under den første. Og det er for at denne blå greia her, den er en grense. Den markerer grensen for hvor lang teksten får være, så teksten får nå også bare gå dit. Så når jeg fortsetter å skrive, så blir den tvinget nedover her. Så man kan ta tak i den her og dra den ut, så flyttes teksten opp. For jeg skrev faktisk alt etter hverandre bare. Jeg skrev trykte ikke noe enter eller noe sånt. Og vil du da omvendt ha mindre, så er det jo bare å trekke den andre veien. Da kan man jo for eksempel få en sånn her med alle etter hverandre. Det kan være greit å kunne gjøre det. Det kan gi en morsom effekt. Og jeg skal, om jeg klikker en gang på teksten bare nå, så får du en svart rute rundt med piler begge veier og opp og ned og frem og tilbake. Der får du da se, for det første får du se hvor stor denne ruta er. Det står jo her i tall og millimeter, og så også hvor høy den er. Og dette her med de pilene her, det betyr altså at du kan dra denne teksten frem og tilbake og sånt. Så tar jeg den pilen opp hit nå, så ser du det blir en dobbelt pil igjen. Det betyr også at du kan dra den ut, men da ser du det blir teksten veldig, veldig feilproporsjonert. Så jeg skal angre den. Og samme her om du tar tak her, så blir den også veldig utdratt. Det kan jo gi en fin effekt. Man vil kanskje ha det, men om man ikke vil ha det, man bare vil ha alt proporsjonelle større, så får man dra i et hjørne. Det spiller ingen rolle hvilket hjørne du drar i. Om du drar oppe eller nede, eller høyre eller venstre, det spiller ingen rolle. Det blir bare at den drar den veien som du drar den. Så om jeg nå vil komme på at oi, den blir for stor, og så gjør jeg sånn, da trykker jeg med teksten sammen, så det blir litt feil. Da tar du tak i hjørnet, et eller annet hjørne, og så drar du den bare inn igjen.
Og den her grønne greia her, den her når du kommer med markøren bort hit, så ser du at det blir en snurrepil. Det betyr altså at når du har, om du trykker med musknappen der og drar, så snurrer du hele teksten. Du kan snurre faktisk helt rundt, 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 helt fritt. Og om du nå vil forandre typsnitt eller font eller hva du kaller det, så kan du klikke en gang på teksten. Og så kan du bytte her borte. Dette her er jo akkurat som i Word og PowerPoint og diverse andre program. De typsnittene som du har i din PC eller Mac, det er de ligger her. De ligger med her automatisk. Du behøver også ikke installere fonter i programmet. Men disse her blir hentet fra din fontmappe på dataen. Og til disse her forskjellige så kan man jo ha da for eksempel, om du tar Arial da, som er veldig vanlig typsnitt, så kan det hende at du har masse forskjellige alternativer her. Her for eksempel kan du få fet stil, du kan få skrå stil, du kan få strek under, alt samtidig eller noen ganger. Du kan få black, som da er en ekstra fet stil, en ekstra smal stil og så videre. Men om du har vært ute og så har du hentet en sånn litt morsom font her. Da ser du at i den ruta ved siden av her, så er det bare den her som er farge på liksom. Disse to her er helt grå. Disse her går altså ikke å velge. Så disse var helt vanlige, mest vanlige da, som Times og Arial og sånne. De kan det finnes masse greier til. Ser du, nå blir disse mørkere med en gang. Som betyr altså at du kan velge det. Så alle sånne litt sånn spesielle sånne, de kan du ikke regne med at det er noe ekstra med til her. Og så har du da her nede, i neste rute, så har du justification. Og da er det left, du ser det jo på de strekene her. At den kanten er rett her, det betyr altså at alt legger seg etter den kanten der ute. Jeg skal ta og flytte den her ene raden litt ned. Sånn. Ser du om jeg markerer denne nå? Og så tar jeg left, da legger alt seg etter en strek her borti. Tar du center, så kommer da alt legger seg etter midtlinjen her. Likt på begge sider etter midtlinjen. Tar du right, så kommer den å legge streken her ute. Alt legger seg helt til høyre. Og full, det er jo om du har mye tekst. Du har kanskje tekst hele veien bortover her, på begge linjer. Eller masse linjer, akkurat som i en avisartikkel eller i en bok eller noe, så har du ikke sånne forskjellige lengder på radene. Da er alle rader helt like. De går helt ut i kanten på begge sider. Og det er det du får med den. Og så har du da en horisontell. Det er jo vanlig liggende tekst da. Og så kan du da tippe hele teksten sånn. Uff. Og forskjellen her nå, så du at det, når jeg trykte på det her blå og trykte teksten sammen, så bokstavene ramlet etter hverandre nedover, så var det alle bokstavene likevel stående. Her blir det tippet 90 grader. Så det blir en forskjell da. Og så kan du dessuten, jeg glemte å si, om du vil, så kan du da dobbeltklikke her igjen. Og så kan du markere for eksempel ett ord, eller til og med bare én bokstav, om du vil. Og så kan du bytte den til et annet typsnitt. Du kan da også bytte farge på den, du kan bytte linjefarger, fyllingsfarger, du kan ta den bold for eksempel, eller underline, eller hva som helst her. Så til og med også bare en bokstav, når du for eksempel har en litt stilig bokstav først her. Oi. Ja, kom igjen.
om den här du vill ha den första här i något lite stickigt sånt. Man kanske lite vanskligt att läsa man. Ja, så ser du att du kan förändra då så första bokstaven. Till och med. Och så har vi lite längre ner här så har vi då stölse på text. Den kan du då enten bara klicka på den lilla pilen här och så kan du välja någon sån här färdig. Du måste självklart markera texten först så han vet vad den skriver med. Och så har du lite sån här färdig stölse här på text. Stora eller små. Vanlig läsetext I böcker och blader och sånt är då mellan 10 och 12. Det som har gått på skolan för inte allt för länge sedan har säkert fått beskjed om att skriva I størrelse 12 på allting. Och det regnes då I punkter. Om du vill så kan du då klicka där det står PT och byta till millimeter. Det är ju ofta en brukar millimeter kanske, men ska du bruka en bokstav till ett land så kan det vara grejt att kunna göra det. Men jag vill helst ha punkter och så vill jag helst ha texten också stor så han syns lite mer. 144 kanske. Och lite mer. Jag ska inte ta någon på stan, men jag kan ta 100 för exempel. Och här då character spacing, det är mellanrummen mellan varje bokstav. Den börjar alltid som standard på 100%. Men drar du I den här bortover här så ser du att det blir större mellanrum mellan bokstavarna. Du kan också få mycket tätare bokstäver om du vill att de ska lägga sig på varandra. Kan du ge en lite morsom effekt. Och så kan du då skriva I rutan här för exempel. Så kan du skriva om du vill ha tillbaka till oj, det var lite väl många. 100 här. Då så lägger han sig tillbaka till där han var. Eller du kan stega upp och ner med dessa här pilarna här. Nu blir datan lite trög så här. Och detta här är line spacing, det är också mellanrummet mellan de olika linjerna. Så den här kan du också på samma måten dra I. Nu gick det väldigt trögt. Men på samma måten här så kan du också dra I handtaget fram och tillbaka. Du kan skriva I siffror här eller blåa upp och ner här. Och du får då så mellanrum mellan textraderna. Kerning här nere, den brukar den kanske inte så ofta. Den är till för att visa en annan typ av mellanrum kan du se. Mellan bokstavene. Når du bruker denne her oppe character spacing, så får du et eksakt avstand mellom hver bokstav. Alle mellomrom blir eksakt like store. Mens den kerning her nede det mer en optisk eller visuell avstandsgreie som dataen da legger inn. Der han synes at det kanskje det burde ha litt større mellomrom mellom disse fete bokstavene, enn å ha litt mindre mellomrom mellom disse som sånne smale, tynne bokstaver. Så da kan man også forandre for at det skal se litt mer rett ut for øyet, helt enkelt. Nå blir det ikke noe særlig forskjell her, ser du, men det spør seg hvilken teksttype du har og sånt. Så ja, prøv å teste litt forskjellige fonter og och lite sån mellanrum och lite sånt så blir du nog snart känt med detta verktyg. Det är väldigt mycket fina stilar du kan lägga. Du kan ju nå för exempel när du har en text här så kan du lägga en text till. Då kommer det bli samma igen och du sätter bara markören där du vill ha den. Och så är det bara att skriva och då får du då två textrutor. Så du kan også ha flere forskjellige teksten nede,
Oi, så lite det ble. Kjempelite. Det ble størrelse 10. Bra. Men du ser jo i alle fall at dette her er en egen rute. Så her kan du da flytte disse rundt i forhold til hverandre som du vil. Og kombinere dem som du vil med forskjellige farger og størrelser og sånt. Og legge bak og foran og i en rett og en på skjeva kanskje og litt sånn forskjellig. Så lek og ha det gøy. Lag noen fine tekster. Så ses